Programmet presenteres av Stiklestad Nasjonale Kultursenter og Stiklestad Hotell. I kaffepraten fra Stiklestad Hotell i dag møter vi Anne-Marit Mevasvik, som en måned går av som fylkesrådsleder i Nord-Trøndelag. Velkommen til kaffepraten på Stiklestad Hotell, Anne-Marit Mevasvik. Takk for det. Nå har du bare vel en måned igjen som Nord-Trøndelands øverste leder. Blir det vemodig at det snart er slutt? Ja, det er klart det er vemodig. Det er jo en epoke som er over. En over 200 år historie som eget fylke er snart slutt. Og så er det jo spesielt at akkurat vi er med på den her historiske hendelsen. Det er jo spesielt. Mm. Men det blir vemodig, ja. Du har fått honnør av mange fordi det var du som på en måte satt i gang denne debatten, som da endte med at det ble et samlet Trøndelag. Du har aldri angret på utspillet? Nei, jeg har ikke. Kan hende når det sto på som verst rundt juletider i 2015, januar 2016, omkring spørsmål om folkeavstemning og sånn, at jeg tenkte at oi, hva er det jeg har satt i gang? Men jeg har aldri angret, og jeg mener jo at vi nå ser at den analysen som jeg la til grunn for utspillet holder mål. Nå har vi kommet til å ha blitt sammenslått uansett. Stortinget gjorde vedtak i sommer om å tvangssammenslå flere fylker. Vi har nok blitt en av dem. Men når du ser på en måte at det ikke blir veldig mange nye arbeidsoppgaver, da, hva er vitsen da? Nå har jo det her med oppgaver til fylkene og det vi kaller en regionreform, det er jo ikke et nytt tema. Det er jo ikke noe ny historie at man har kjempet for å få flere oppgaver til det regionale folkevalgte nivået. Og at det skulle bli en lett oppgave nå når man setter i gang det her, det har jeg aldri trodd. Nå er det jo vedtatt at noen oppgaver skal komme til fylkeskommunen. Og så er det satt ned et ekspertutvalg som skal se nærmere på en del av de viktige oppgavene. Og dem har vi jo selvfølgelig store forventninger til at de skal levere, og har forventninger på at storting og regjering også skal følge opp det som kommer derfra. Da. Du nevnte selv det med folkeavstemning. Det var jo på en måte et tema som var ganske... Og mange har jo hevdet at noe av det Arbeiderpartiet har fått kjeft for i denne prosessen, er at man ikke lot folket få lov til å være med og stemme. Hva tenker du rundt det? Nei, klart, jeg har veldig respekt for dem som mente at det var den riktige måten. Nå følte jeg meg veldig trygg på at vi har god kunnskap om hva folket mente da vi gjorde beslutninger. Hvis vi ikke har syntes det, så har vi heller ikke gått til det skrittet å ta en endelig beslutning. Vi har jo hatt åpen høring, sånn at kommunene har fått sagt hva de mente. Næringsliv, organisasjoner, og man har en opinionsundersøkelse som visste at det var flere som var for enn som var mot. Og så er det sånn at jeg tenker at vi som er folkevalgt og har fått de her viktige rollene å ta beslutninger på vegne av samfunnet, vi må noen gang gjøre det selv om det ikke er populært. Og denne saken synes jeg var en sånn sak som jeg tenkte at her er det viktig for Nord-Trøndelag og Trøndelag at vi klarer å ta en beslutning som er bra for fremtiden. Nå er fusjonen, på en måte, eller sammenslåingen, vedtatt, og på en måte man har fordelt vervene og i det hele tatt. Og noen vil jo hevde at Sør-Trøndelag har fått det meste, og Nord-Trøndelag har fått smula. Med det som utgangspunkt, angrer du da på noe av dette her, eller skulle prosessen ha vært annerledes, eller hva tenker du? Nei, det er klart at hvis man skal analysere selve prosessen, så tenker jeg jo at hvis jeg har hatt tid og fått det til, så skulle jeg brukt enda lengre tid på å få flere med meg i den analysen om hvordan situasjonen egentlig var.
både i Nord-Trøndelag og mulighetene vi har som fylke fremover med tanke på den regjeringen vi hadde, det stortingsflertallet som satt. Men nå er jeg jo veldig glad for at vi bestemte dette selv, og fra Nord-Trøndelags side har fått lov til å vært med og hatt hånda på rattet. Og det å si at vi sitter igjen med smuler, mener jeg jo er feil, definitivt, fordi at vi har lagt grunnlaget gjennom det vedtaket nå for Steinkjer som administrasjonssenter, ikke bare med fylkeskommunens administrasjon, men med fylkesmann. Det at et samlet fylke, altså politikerne i fylket, sa at man ønsket at NAV skulle plasseres på Steinkjer, tror jeg har vært vesentlig. Nå har man også dannet grunnlaget for at, man kan legge andre statlige arbeidsplasser til Steinkjer og andre steder rundt om i Trøndelag som vi mener har forutsetninger for å kappe seg sånn opp. Det er noen som mener at Steinkjer for mye og noen av områdene rundt for lite nå, at det blir liksom Trondheim og Steinkjer. Hva tenker du rundt det? Nei, nå har det vært viktig å etablere Steinkjer som administrasjonsby i Trøndelag. Den jobben er jo ikke ferdig, og det er jo ikke noe som vi fylkespolitikere ene og alene kan ta ansvar for. Men det blir jo like viktig fremover å også tenke hvordan vi skal utvikle andre småbyer og tettsteder i Trøndelag. Og derfor har vi jo som en av de viktige målsettingene med sammenslåingen at vi skal dyrke denne balansen, få frem fordelene som ligger rundt om i hele fylket, både når det gjelder næringsliv og utvikling av kulturliv og samfunnslivet i det hele tatt. Det som er av sånn nordtrønderske minner, skulle du si, altså det finnes vel noe på fylkeshus som er forskjellige ting som er veldig sånn nordtrøndersk. Hva gjør man med det? Nei, si det. De er jo på fylkeshus i Steinkjerland da. Ja. Har du sånn kjede, eller? Nei, jeg bruker jo ikke kjede, vet du. Jeg er jo fylkesrådsleder. Jeg er jo ordførerne som går rundt med sånn smykka. Ja, det er det. Ja. Hvor blir det av det da? Det blir tatt vare på ordentlig måte og utstilt i noen monter eller noe sånt, det er det som jeg tenker akkurat er løsningen på det. Ja. Vi har jo fått laget et nytt kjede til ordføreren i Trøndelag som består av elementer fra både det gamle i nord og det gamle og det i sør. Det hengte jo du på Tore O. Sandvik og bildet i Trøndelagvisa. Var det et talende bilde, eller? Der hadde dere planlagt godt, når dere hengt opp under taket for å ta bilde. Det var en fin prestasjon av fotografen. En av de siste sakerne som fylkeskommunen i Nord har håndtert, er det nå at det har vært meget omtalte brobygginger på Riksvei 17 i Bestand, hvor et kinesisk selskap hadde laveste anbud, og vel i dag har faktisk fått anbudet også. Har det vært en vond sak for dere? Jeg vil ikke kalle det en vond, men det har vært en vanskelig sak. Det er en sak som har fått veldig mye oppmerksomhet, fordi at, sånn som jeg ser det, vi setter søkelyset på en prinsipiell sak knyttet til norsk veibygging. Man har kommet til en milepæl i måten man tenker bygging av infrastruktur, når man nå slipper aktører inn på det norske markedet, en av de viktigste næringene i Norge, uten at det er avklart gjennom nasjonal politikk, men man sier at det skal den enkelte fylkeskommune eller kommune selv bestemme. Jeg ser, det har jo vært en ganske heftig debatt på sosiale medier, og der går jo debatten om dere har vært feig, som har skiftet mening og skylder på regjeringen. Hva tenker du rundt det? Nei, etter hvert som den saken utviklet seg, så ble det jo klart for oss at konsekvensene av et eventuelt vedtak i Nord-Trøndelag måtte bæres av Trøndelag fylkeskommune. Derfor så tok vi jo ansvar og sa at den saken ikke kunne besluttes i fylkesrådet i Nord-Trøndelag, men måtte besluttes i fylkesutvalget. Og i forberedelse av den saken som fylkesutvalget skulle behandle, og i løpet av den uka den saken også lå ute i Nord-Trøndelag, så kom det jo nye opplysninger som gjorde at det var naturlig at man skiftet standpunkt. Saken har kommet for langt til at det var mulig å stå på den innstillingen som vi opprinnelig har fra Nord-Trøndelag. Men var det
det dere visste på første vedtaket, var det rett, eller burde dere ha skjønt det allerede da? Jeg synes at det utfordrende at man slipper aktører der man ikke har forpliktelser gjennom handelsavtaler inn på norske markeder, viktige norske markeder. Mm. Vi prøvde å forholde oss prinsipiell i saken. Mm. Og så det jo noe med det her anbudsprosessene som gjør at det må foregå riktig og alt må være presist. Mm. Og det var jo åpenbart grunner til at kineserne kunne mene at man var velkommen inn. Og det visste ikke vi på det tidspunktet vi innstilte, eller jeg la frem i innstillingen. Vi hopper fra Kina og litt hjemligere forhold igjen. I din nye rolle i Trøndelag fylkeskommune, så blir din jobb å være gruppeleder fra Arbeiderpartiet. Hva innebærer det? Å være gruppeleder betyr jo at man skal lede det politiske arbeidet i fylkestingsgruppa. Det blir jo en stor gruppe, det 31 representanter. Så for meg så vil det være viktig i starten nå å jobbe med å få denne gruppa til å fungere godt. Demokratiet er avhengig av at alle som er valgt og er politikere får delta i debatter og får komme sine synspunkt og får drive politikk, så det blir viktig. Og så blir det jo en rolle i å uttale seg selvfølgelig på vegne av gruppa, og også lede samarbeidet med de andre partiene som vi skal samarbeide med i fylkestinget. Så det blir en viktig jobb og spennende jobb. En litt blir du annerledes jobb enn den jeg har hatt frem til nå. Ja. Du er jo allerede historisk i den forstand at du er siste fylkesrådslederen i Nord-Trøndelag fylkeskommune. Du kan jo også bli historisk hvis du sier ja og blir valgt til å bli leder av Trøndelag og Arbeiderpartiet, fordi det blir den første lederen. Er det noe du har ambisjoner om? Er det en utfordring du har lyst på? Nå skal det jo velges leder på årsmøtet til Arbeiderpartiet i mars-april. Og i forkant av det så skal det jo en valgkomité i gang. Og hvis jeg nå eventuelt skulle få et spørsmål fra en valgkomité om det, så må jeg jo svare dem da. Jeg spurte ikke om jeg spurte om du har lyst. Det er bestandig spennende å få mulighet til å ta på seg oppgaver i politikken. Mm. Men det er for tidlig for meg å svare på det nå, og jeg må jo først være i posisjon til å være aktuell for en valgkomité. Så det får vi eventuelt komme tilbake til. Politikerne i Trøndelag fylkeskommune skal ha Trondheim som utgangspunkt, det er møtested, sant? Og det betyr enda lenger reise fra Overhalla. Hva tenker du rundt det? Jeg har vært fylkespolitiker i Nord-Trøndelag i 10 år, og jeg har reist utrolig mye. Også mye til Trondheim. Mm. Fordi at Trondheim har vært viktig for Nord-Trøndelag også som eget fylke. Noe flere møter blir det i Trondheim. På den måten noen lengre reiser fra Overhalla. Mm. Men det å være fylkespolitiker, det innebærer reising, det. Mm. Fordi at du skal nettopp være på farten, du skal være rundt omkring. Du skal lære deg fylket å kjenne, så det blir ikke bare Trondheim, det blir Røros og Holtålen og Hitra og Frøya og Lierne. Du er født og oppvokst i Overhalla, familien din er der, og dere trives åpenbart i Overhalla, men det hadde vært enklere å flytte til litt mer sentrale deler av Trøndelag, da. Det kan hende. Men det er ikke aktuelt. Det er ikke aktuelt. Og det er viktig at man har politikere i fylkestinget som bor overalt i Trøndelag. Og derfor må det også legges til rette for at man kan utøve politikk selv om man bor hvor som helst. Det er jeg opptatt av. Du er ikke redd for at Namdalen og namdalingene blir en enda større utkant i Trøndelag enn det man har vært i Nord-Trøndelag? Nei, det er jeg ikke redd for. Det er klart at når man ser Trøndelag samlet, så er det jo forholdsmessig mer distrikt sammenlignet med Trondheim nå enn da vi var to fylker. Sånn at distriktspolitikk kommer til å bli veldig aktuelt selvfølgelig i det nye Trøndelag. Og så har jo namdalingene skjønt det. Mm. De har jo samlet seg og tatt skjea i egen hånd og
og kommer nok til å heve sin røst og kreve sin rett, så det er jeg ikke bekymret for. Nei. Hva gjør politikeren Anne-Marit når hun skal slappe av, når du ikke tenker politikk? Hva gjør du da? Ja, si det. Jeg må innrømme at jeg er jo mye på forten og sitter mye i bil. Og mye av døgnet går jo til det jeg er satt til å gjøre. Da. Men jeg prøver jo å slappe av innimellom. Da gjør man jo sånn som alle sier de gjør da. Les bøker, prøv å være litt ut og røre litt på meg. Og... Kan jeg nå innrømme at av og til så er jeg bare lat og ligger på sofaen og ser dårlige tv-serier på fjernsynet. Det er vel lov det også. Ja, bra avkobling det. Du er utdannet lærer. Kunne du ha tenkt å gå tilbake til læreryrket, eller har du vært for lenge bort til at det noe option for deg? Jeg har veldig gjerne kunnet tenke meg det. Jeg tenker faktisk veldig ofte på at jeg sovner det. Veldig spennende å være lærer. Men jeg er veldig usikker på om jeg egentlig bruker den, om jeg skulle komme tilbake. Det har gått lang tid, det har skjedd mye i norsk skole. Hvor lenge siden du var lærer? Nei, nå har jeg holdt på med fylkespolitikk i 10 år. De par siste årene før jeg ble fylkesråd, så var jeg delvis lærer og delvis i en litt annen jobb. Så det er nå i hvert fall 10 år siden. Ja. Det skjer mye i skoleverket og på 10 år. Har du noen drømmer på vegne av Trøndelag? Ikke nødvendigvis en drøm som går i oppfyllelse i løpet av et år eller to, men noen visjoner for hva er det liksom, Trøndelag skal få til for noe, hvis du tenker litt sånn frem i tid? Det er klart, vi har jo sett oss noen mål for det nye fylket, og det handler jo om at vi skal ta grep om egen fremtid. At vi skal bli satt i stand til, og at vi skal gjøre oss selv i stand til å få til den beste utviklingen for Trøndelag. Og så vet vi jo at vi har veldig mye av fordelene våre som ligger i naturgrunnlaget. Vi har skogen, vi har havet, vi har fjellet, vi har jorda. Og så har vi det her teknologimiljøet i Trondheim og andre plasser i fylket. Og det å greie å koble alle de her tingene sammen og virkelig ta ut de store mulighetene som jeg mener ligger i Trøndelag, som er et Norge i miniatyr, det håper jeg at vi skal klare. Og at fylkeskommunen skal være med på å bidra til at vi får til det her møteplassene, får til det her koblingene, får til de tingene som skal til for at vi jobber sammen. Da. Noen har jo sagt at Trøndelag er på en måte kanskje en av de få plassene i Norge hvor man både har matproduksjon i grønn og blå sektor, og at det på en måte er en... Hva tenker du rundt det? Ja, det er jo et veldig mer konkret eksempel på det jeg snakker om, at vi har havet og jorda, og mat er jo viktig, både i industriell sammenheng, jordbruk, havbruk, men så har vi jo også det her småskala maten og i forbindelse med matfestivalen i var vel ikke i år, men i fjor så husker jeg D2 har et Dagens Næringsliv sitt magasin som snakker om midtens matrike. Og det er jo det er jo et fint bilde av hva Trøndelag kan være. Du søkte jobben som fylkesmann i Nye Trøndelag. Hva var begynnelsen for det? Fylkesmannsrollen er jo veldig viktig i det å bygge det nye fylket. Så det var jo hovedbegrunnelsen. Det er en interessant jobb. Spennende å kunne prøve seg på den når den nå ble ledig. Så tror jeg kunne gjort det. Knakende bra fylkesmann. Jeg tror det. Ja, men det er bra det. Men det ble viktig å ha den troen når man søker jobben. Ja. Det ble ikke meg. Det ble han Frank Jensen, og han ble også en utmerket fylkesmann. Ja. Man har nå valgt en sånn delt løsning for fylkeskommunen med at politikerne har sete i Trondheim, og administrasjonen styres fra Steinkjer. Hvor lang tid tar det for alt det i Trondheim? Jeg sa vel litt tidligere her når vi snakket at noen mener at med å ta de grepene vi gjorde, fikk hånda på rattet selv, så har vi dannet et godt grunnlag for Steinkjer som administrasjonssenteret i Trøndelag.
Så det ingenting som tilsier at alt skal havne I Trondheim, hvis vi får holde fast ved de målsettene vi satt oss da vi besluttet sammenslåing. Mm. Men så jeg også veldig klar over at det krever jo at man hele tiden jobber med det. Mm. Og det det ikke bare vi som fylkespolitikere som må gjøre, det må mange være interessert I å bidra til. Og så det ikke minst viktig at Steinkjær som by bevisst sin rolle og gjør seg attraktiv for alle mulige hensikter. Trondheimsområdet vil etter alle prognoser og de bedømmer fortsatt ha en veldig sterk befolkningsvekst. Jeg har hørt noen som mente at Trondheim innen 2050 vil ha vekst med omtrent Bodø størrelse I antall mennesker. Det et politisk mål å bremse det? Eller det viktig at Trøndelag, at byen, den store byen utvikler seg? Hva tenker du rundt det? Det veldig viktig at den store byen utvikler seg, for det Trøndelags store fortrinn, det at vi har en stor by. Mm. Og vi kan utnytte den utviklingskraften som ligger I den store byen. Og så det jo sånn at vi eksporterer jo ungdom til Østlandet og Oslo. Mm. Og klarer vi å stoppe dem I Trondheim, så jo det en fordel for Trøndelag og også for distriktene I Trøndelag. Så jeg opptatt av at Trondheim skal utvikle seg. Det veldig viktig at vi alle med på å bidra til at Trondheim blir en kraft også I fremtiden. Vi skal snart avslutte kaffepraten vår, men vi jo på Stiklestad, og vi kan liksom ikke være her uten å snakke litt om Stiklestad til slutt. Det jo vel 12 år bare igjen, faktisk, før man skal feire 1000-årsjubileet for slaget på Stiklestad. Hva tenker du om det? Hva liksom, hvordan ambisjoner bør SNK noe en ting, men vi trøndere, hvordan ambisjoner bør vi, og hvor viktig det her for Trøndelag på en måte, at man begynner å forberede seg på et eller annet som skal skje på Stiklestad I 2030? 2030 jo ikke bare et jubileum for slaget på Stiklestad, det jo et nasjonsjubileum. Mm. Og der jo forberedelsene fra Stiklestad her godt I gang. Og for oss I Trøndelag dette en viktig begivenhet, men det blir ikke en viktig begivenhet for oss hvis ikke vi klarer å få resten av nasjonen med oss på å markere det nettopp som et nasjonsjubileum. Og der det sette I gang veldig mye godt arbeid allerede, men som vi må passe på å følge opp I tida som kommer. Og så det viktig at man får ting til å skje fra nå og frem til 2030. Mm. For det jo et veldig viktig poeng at det ikke bare skal være en begivenhet den Olsok-dagen I 2030, men at man får noe ut av det I årene frem til 2030. Jeg synes at det en passende avslutning, Anne-Marit Mevasvik. Tusen takk for at du tok deg tid til å være gjest I Kaffepraten. Tusen takk for at jeg fikk komme.